Hei, da vil jeg ønske dere velkommen til webinaret, den tredje webinaret i Matjungelserien. I dag så skal vi høre om naturens matressurser og bærekraft i barnehage. Til å snakke om det så har jeg fått med meg tre stykker fagpersoner fra UiT, fra Norges arktiske universitet. Det er Tove Agnes Utsi, hun er førstemannsundervisist i naturressursfag. Hennes forskningsinteresser er knyttet til biologiske ressurser og på hvilken måte de utnyttes til både læring, beite for dyr og mat for mennesker. Hun har publisert og formidlet både vitenskapelige og populærvitenskapelige innenfor biologi og naturfaglige tema tilknyttet skole og barnehage. Så har vi også med oss Kari Wallem Bue, hun er universitetslektor i pedagogikk og underviser i pedagogikk på barnehagelærerutdanningen og videreutdanningen. Hun har vitenskapelige og populærvitenskapelige publikasjoner og prestasjoner rundt barnas opplevelser, erfaringer og læring i naturen. I tillegg matlaging og måltids- og pedagogisk aktivitet. Hun har også erfaring fra barnehage som barnehagelærer og som kursholder. Og så siste er Inga Wallem Krempig. Hun er førstelektor i friluftsliv. Hun underviser innenfor natur, helse og bevegelse på barnehagelærerutdanningen. Hun har vitenskapelige og populærvitenskapelige publikasjoner og prestasjoner om barns læring og erfaring gjennom aktivitet i naturen. I tillegg har hun annen publisering, kursing og formidling om barn i naturen, blant annet har hun laget NRK-serien Villmarksbarna. Disse tre skal ta oss gjennom dagens webinar. Så bare minne på at webinaret blir tatt opp, men det er kun vi som har webinaret som blir tatt opp, så dere deltakere blir ikke sett. Får dere oss opp på siden her nå, så går det an å legge oss ned, sånn at dere ser hele presentasjonen som kommer fram. Og hvis dere har spørsmål underveis, så er det bare til å stille disse i chatten. Den skal dere bare lykke til og ha det gøy med framvisningen. Den kommer her. Hei, jeg heter Tove, og jeg skal sammen med Kari og Inger presentere temaet naturens ville matressurser og bærekraft i barnehagen. Jeg vil først og fremst takke for at vi får gjøre denne presentasjonen i Matjungelen barnehage. Denne presentasjonen er i hovedsak basert på et studie vi har gjort i en barnehage i Nord-Norge. Og jeg vil si at alle bildene som vi viser her, de er godkjent for presentasjon og publisering. Når vi snakker om ville matressurser, så er det basert på ting som ikke er dyrka, og som ikke er i mæra eller i gjæra. Vi vil starte med en liten billedserie som viser mulighetene for å høste matressurser i naturen og bruken av dem. Og så vil vi etter hvert i presentasjonen gå mer i detalj på noen av disse ressursene. Det jeg gjør nå, det er at jeg legger ned bildene av oss. Nå har alle sett oss, og så sier de ifra og Kari og Inger når de prater. Dette er for at vi ikke skal forstyrre denne PowerPointen. Ja, det er Inge som snakker her nå. Det er mange ord som kan brukes som det som dere så i denne billedserien. At man er ute og henter seg mat i naturen. Høsting, det er et ord som de fleste kjenner til. Men vi bruker også sanking, plukking, fangst, jakt, fiske og matauk. Så jeg vil si litt om disse begrepene. Høsting, de omfatter all henting av matressurser, både det som har med
vilt og fisk å gjøre, og andre animalske produkter, og det som også har med planter og plantemateriale og sopp og ting fra fjæra. Sanking bruker vi gjerne når det gjelder vekster, altså planter og sopp. Mens plukking kan vi gjerne si vi plukker bær eller vi plukker nøtter. Matauk det et begrep som gjerne knytter seg til egen husholdning. At man går ut og henter seg mat til sin egen husholdning hjemme. Mens høsting er liksom det, høsting og sanking brukes litt om hverandre, men det er gjerne de også begrepene som der finner mer offentlige dokumenter. Og når vi skal si da høsting, vi bruker begrepet høsting for alt som skjer og alt vi kan gjøre og hente i naturen. Og hvorfor skal vi da høste med barnehagen? En ting er jo at det her med høsting står veldig sterkt i norsk tradisjon for bruk av utmarka. Og det gjelder jo, og spesielt har vi, tidligere tider var det jo viktig som et supplement til husholdningen. I dag så kan vi jo, er vi ikke avhengig av fiske selv eller plukke bær selv, men likevel så er det blitt tatt opp som en del av den norske friluftslivstradisjonen for bruk av utmarka. Og det er også noe som verdsettes av regjeringen. Det er kommet en melding til Stortinget i 2016, som heter Stortingsmelding 18, og går på friluftsliv, natur som kilde til helse og livskvalitet. Og der omtales høsting og høstingsfriluftslivet som en tradisjon som man ønsker å bevare videre, som man også ønsker at barn og unge skal rekruttere til. Og her nevnes blant annet barnehagen som en viktig arena for å gi barn kunnskap om høsting fra naturen. Og hvis vi da ser på rammeplanen, så vil vi også der kunne finne tematikk som dreier seg rundt det å være ute i naturen og bruke naturen, blant annet gjennom høsting. I fagområdene natur, miljø og teknologi og fagområdet kropp, bevegelse, mat og helse, så har vi hentet disse her to utsagnene. Det er at barnehagen skal bidra til at barna får innsikt i matens opprinnelse, produksjon av matvarer og veien fra mat til måltid. Og hva er vel en bedre måte å få det enn å dra ut i naturen og høste? Og på den måten så blir de også kjent med naturens mangfold, alt det som finnes der, av planter og av dyr og av sopp og alt de kan spise og smake på. Så her er noen av de grunnene som vi tenker kan være viktig å forankre seg i, og hvorfor man skal drive høsting også i barnehagen. Da er spørsmålet, hva er det som kan høstes? Vi har jo allerede nevnt bær. Men hvis vi ser på planteriket da, så kan vi jo si at vi kan høste alt av planter og plantedeler. Ikke bare bærene, det er mye forskjellige blader og stengler. Det er blomster og røtter. Sevje, man kan nå begynne å tappe sevjen på våren, når den stiger i trærne. Vi kan spise bær, og vi kan spise frø, og vi kan spise frukt og nøtter. Noen av disse her er spesielt knyttet til våren, og kanskje tidlig sommer, og akkurat denne årstiden her nå, er jo en viktig årstid for å dra ut og sanke plantematerialet. Mens bær kommer igjen ut fra sommeren og høsten. Men også noe plantematerialet kan samles gjennom hele året. Sjømat. Da har vi snegler. Det er kanskje ikke en sånn kjempestor tradisjon for å spise i Norge. Men snegler, strandsnegler, er ypperlig å smake på. Muslinger, altså skjell på daglig tale, er mange som kjenner til blåskjell som en delikatesse. Vi kan også spise krepsdyr, for eksempel krabbe, men også andre krepsdyr. Og alger er en ressurs som vi bruker lite i Norge, men som også er en fullspiselig ressurs. Vi har både brunalger, grønnalger og rødalger. I fisk så vet vi at vi har både fisk i saltvann og i ferskvann, og fisk kan fiskes året rundt. I forhold til vilt så er det jo jaktbare hjortedyr, da rein, elg, hjort og rådyr. Vi har ulike fuglearter som jaktes på. Vi har hare og bever som både kan jaktes på og spises. Og vi har ulike sjøpattedyr. I forhold til det å høste vilt, så er det jo spesielle reguleringer i forhold til det at man både må ha jegerprøven, og at man må da også ha jaktkort. Og det er jo selvfølgelig da de voksne som må utføre dette her. Det er også noen spesielle bestemmelser knyttet til å ta inn vilt i husholdningen i barnehager, i forhold til det her med at maten skal være kontrollert av en godkjent kontrollør.
Så det må man sette seg inn i hvis man skal ta viltmat inn i barnehagen. Men i ulike deler av landet så har vi ulike tradisjoner, og blant annet her i Nordpå så er det mange barnehager, så er vi i den samiske reindriften og får være med å oppleve samisk reindrift på nettroll. Sopp er en ressurs, en delikatesse, men det er også noen som kvier seg litt for sopp, fordi det er også sopper som er skadelige. Og noen sopper er sånn at man kan spise litt av det, men ikke mye. Men likevel, sopp er en ypperlig matressurs hvis man har kunnskap. Og til slutt så er det også noen fugleegg som er lov å sanke. Det er spesielle bestemmelser for hva man har lov, men her nordpå så er det blant annet en tradisjon for å samle måseegg. Så her ser dere at det er et stort vell av ressurser som man kan hente i naturen, og Torbjørn vil gi litt mer eksempler på det nå. Ja, nå skal jeg prate litt om matressurser av ville bær. Og det er kanskje den ressursen som er lettest tilgjengelig for de fleste barnehagene i Norge. Og vi har jo ulike bær på ulike plasser, men rognebær, sånn som her, at barna er ute og høster rognebær, finnes i hvert fall de aller fleste stedene der det finnes trær. Og det er jo litt artig, de henger høyt og sure er de, og det kan jo gjøre det litt spennende bare å få plukket dem inn eller høstet dem inn. På lik linje er det dette med de små bærene som er nede på bakken. Da må man ha øynene åpne, og man må se at det er både røde bær, sånn som tyttebær, og krekling eller krøkkebær. Og når man skal høste de her, så må jo de små fingrene funke bra med finmotorikken, sånn at man får tak i dem. Man bruker god tid på å plukke dem. Så har vi blåbær, og blåbær er kanskje den bæra som er mest kjent og mest synlig i utmarka hos oss. Den er litt større, den er lett å se, og den er da lettere å plukke. I tillegg til blåbær så har vi en annen blåbær som heter blokkebær, som er nok så vanlig lag med blåbæra, men som kanskje ikke er så lett å skille mellom skille fra blåbæra da. Og den er kanskje ikke så vanlig å plukke, men den har et høyt vitamininnhold, så på mange måter så burde man plukke også av den. Men den har fått et ord på seg for å være litt sånn, ikke en mindreverdig bær. Og ser man litt i litteraturen i Norden, altså Norge, Sverige og Finland, så har den fått en virkelig nedlatende ord på seg. At den kan være giftig, den kan være berusende, den kan lage ondt i magen, og den er jo også knyttet litt til faktisk kjønnsdrift. At man kan føre til kåtskap og umoral og dermed djevelens bær. Så litt brutalt. Men man tror at denne begrepet rundt blokkebær er faktisk på grunn av hvordan den henger. At den henger som to sammen, som ser ut som to testikler. Så det er noe litt morsomt også i folketroen rundt denne blokkebæra. Men det kan vi si at den er absolutt en fin bær å bruke som matressurs. I tillegg til mange andre bær, sånn som markjordbær, åkerbær, hyllebær, teiebær, bjørnebær og tranebær. Og kanskje det er enda flere bær som vi ikke er tatt med her. Når barna har vært ute og høsta, så spiser de jo ofte bærene der de er, og det er jo helt fantastisk, for det inneholder jo god fruktsukker og er ofte god å spise. Men det som blir til overs tas med tilbake igjen, og der kan man lage da ulike produkter. Og det første man tenker på er jo kanskje syltetøy. Og man må jo ha litt sukker i syltetøyet, men det som er fint med hjemmelaget syltetøy, det er at man kan bruke mye, mye mindre sukker enn det som er i kjøpsyltetøyet. Og det er jo da veldig heldig i forhold til helse. I tillegg til, her er jo syltetøyet av multer da. I tillegg så kan man lage saft, og det lager man jo ofte av disse blåbærene eller krøkkebærene hvis man har dem. Og da får barna lov å klemme på krøkkebærene og kjenne når de sprekker sunn og se at det begynner å renne saft. Og denne safta, på lik linje med hjemmelag og syltetøy, den har man også mindre sukker i og er kjempesunn i forhold til vitaminer og antioxidanter. Og man kan i tillegg fryse den og lage ispinner.
så kan man lage tyttebærgrøt med byggryn, og dette jo en super sunn kost I lag, tyttebær og byggryn. Og sist, men ikke minst, så kan det jo hende at barnehagen må lage en kake, at det skal være en liten feiring, selv om man kanskje ikke så, det ikke så veldig bra å ha så mye kake, men litt kake. Og da det jo flott at man kan bruke de selvplukkende bærene til å pynte med. Og her det de minste som pynter kaka med selvplukket bær. Ja, nå har vi snakket om bærene, så vil vi la brennesle representere annet plantemateriale. Som jeg sa, det masse forskjellige plantemateriale man kan høste, og akkurat nå, på denne tida av året, når det virkelig strutter opp av nye friske skudd, så det virkelig tida for å dra ut og hente seg matressurser. Brennesle, den vel kanskje ikke så populær når man brenner seg og svir, og slår opp både her og der, der man egentlig kanskje helst vil ha plen. Men det en fantastisk matressurs. Den full av antioxidanter, og bare man får plukke disse her brenneslene og la de ligge litt i kokende vann, så forsvinner den brenningen. Men der ser det kan akkurat under innhøstingen, og når man begynner å bearbeide dette her, så kan det være lurt å ha handskene på. Brennesler da, videre så kan man da ta og koke den til en nydelig suppe. Det kan man gjøre både ute og inne. Og da tar man gjerne da altså forveller og koker den her brenneslen først, og så kan man koke det og bruke en stavmikser på det, eller uten det så kan man bare klippe det opp i mindre biter og bruke det sammen med fløte og litt kraft og litt løk og så videre og lage en nydelig suppe som både barn og voksne liker. Man kan også ta og bare bruke stavmikseren og lage en slags pasta av dette her og kunne koke opp til grøt senere, en pasta som man kan fryse ned i mindre mengder. Så brenneslen, nydelig å bruke, og der ser du på bildet til høyre der, han ser ut i brenneslåkeren. De brenneslene har blitt litt for gamle, der ser du, de er store, de er trevlete, det blomster på de. Men dukker man litt ned, uten å brenne seg for mye, og finner de unge, nye plantene så lenge der nede, det de man ønsker å få tak i. De myke, de som ikke blir så trevlete. Og så kan man også slå brenneslåkeren gjennom sommeren og få hele tiden opp nye skudd. Ja, så kommer vi til matressurser av vill fisk, og det kanskje ikke så lett tilgjengelig for alle barnehager, men har man muligheten, så kan man dra ut og fiske, og skal man fiske for å få tak i mat, så det ganske vanlig å bruke garn. Skal man gjøre det, så må man passe på at man følger regler for garn og garnsetting, sånn som her. Her det lov å sette garn, og her det ved et ferskvann barnehagen ute og sette garn. Og da det veldig vanlig at man får fisk når man setter garn, fordi de fanger ganske godt. Og når man da har fanget denne fisken, så skal dette brukes til mat. Men før man kan spise denne fisken, så må man jo se litt på hva man har fått. Og her var barnehagen veldig heldig, de fikk faktisk tre forskjellige arter, og det jo litt spennende i seg selv. Og her har vi både røye, ørret og lake. Og da lærer de jo disse artene å kjenne, og blir også spent på hvordan disse kan lages til, og hvordan de smaker. Og når man har sett litt på disse fiskene, så må man jo gjøre dem klar for matlagen, og da må man sløye dem. Og det i seg selv jo viktig å bruke tid på, at barna kjempeinteressert som regel i de ulike delene av fisken. Og det gjør ingenting å bruke god tid og studere hver enkelt organ. Og den ene fisken her som dere ser, den hadde veldig stor gyteprodukt, altså rogn. Og denne rognen jo en matressurs i seg selv. Man får gourmet-rogn på butikken som litt sånn speka, og det kan man gjøre selv med en så fin rogn som det her. Når man da har slødd og vasket fisken, så gjør man den klar til matlaging. Og det at barna får være med og fange fisken, sløye den og lage den til mat, det gjør jo at de forstår hvor maten kommer fra.
Så her har vi litt små røye, så da det ikke så uvanlig at man bare lager noen snitt i den, slik at den lettere stekes og blir gjennomstekt. Og dette kan barna være med på. Hvis de allerede fått lov å bruke litt kniv, så kan de gjøre det selv eller sammen med en voksen, sånn som her. Det jeg har lyst til å si til dette bildet, det at her har de skjært av sporen og hodet. Og det er helt klart at det også går an å spise. Stekt småsporer og stekt et hode som er delt i to gir skikkelig god snacks. Og gir masse mineraler hvis du putter det i det. Så det bør alle prøve å steke spor og hode og få det med i matlagingen. Yes. Så det sånn at disse barna fikk jo både en såkalt rød og hvit fisk. Og det er jo litt spennende at det finnes så mange forskjellige arter i ferskvann. Din røde kjøttet ser kanskje mer delikat ut, men det er helt klart at denne hvite kjøttet i denne laka er helt mulig også å bruke som matressurs. Og det er kjempeviktig at selv om fisken ikke ser så fin ut, så skal man fange den, og man har fanget den fordi at man skal bruke den til mat, og man skal ha respekt for alle arter og se mulighetene i alle arter. Så dette tror jeg blir et veldig bra måltid, både den hvite og det røde kjøttet. Så skal vi knytte det her opp mot bærekraft. Altså, hvordan kan tradisjonell høsting av lokale ville matressurser fra jord til bord i et praksisfellesskap i barnehagen knyttes til bærekraft? Og jeg tror nok de fleste som har vært med oss nå på denne presentasjonen ser litt av det. Når barna er ute og høster, så får de kontakt med det biologiske mangfoldet og de høster og overskuddet som finnes der ute i naturen. Så da får de en tilknytning til den økologiske bærekraften. Så det er sosial og kulturell bærekraft. Og det er klart, skal man ut og høste, så må man være et team. Man må jobbe i lag. Skal man få til å sette et garn, så er det flott å være flere i lag. Skal man plukke masse bær, så er det fint å være en stor gjeng. Så det blir et skikkelig samarbeid for å få tak i disse ressursene. Og det knyttes til den sosiale bærekraften. Måten vi høster på og gjør det på, det er jo kulturell. Det er en kulturell måte å gjøre det på. Så da får vi også inn det kulturelle bærekraften. Økonomisk bærekraft får vi jo med tanke på at vi bruker den lokale ressursen. Vi trenger ikke å reise langt, vi trenger ikke lang transport for å hente oss mat på bordet. Så dette er helt klart knyttet til økonomisk bærekraft. Politisk bærekraft virker kanskje litt diffust, men i en barnehage så går det på dette hvem som får lov å bestemme. For barn har lov å være med og ha en mening om hva vi skal høste og hva vi skal bruke disse ressursene til. Er med i beslutningstakninga rundt disse matressursene. Så et sånt prosjekt med høsting av ville matressurser dekker hele spektret for bærekraftig utvikling. Ja, nå har vi fortalt litt grann om det her med høsting fra naturen. Og så er det noen ting vi må passe på. Det er utrolig mye flott med å høste, men et par sånne varselstrekanter vil vi sette opp. Og det ene er jo det her med at noe kan være giftig. Og det må også barn få vite om, at det er ikke sånn at man kan spise alt man ser av bær, selv om de ser fristende ut. Og spesielt kanskje bær er noe som, hvis barn lærer at man kan spise bær, så bør de også lære på at man ikke kan spise alle bær. Sopp er kanskje ikke så fort at de bare putter i munnen, men likevel så at de må være klar over det. De må snakke med en voksen. Det er også røtter som kan spises, og det er røtter som er dødelig giftige. At man vet om hvilke planter man høster. At man har kunnskap nok. Andre plantedeler kan både gi ubehag hvis man for eksempel får plantesaften på huden, eller hvis man spiser det. Og det er også muslinger, altså blåskjell. Man må også kontakte blåskjellvarslet for å se hvis man sanker blåskjell og andre muslinger. Driver de nå og filtrerer alger i sjøen som kan medføre gift? Den problematikken har man ikke på snegler, for de filtrerer ikke alger i sjøen sånn som skjell gjør. Så vær obs, altså giftige, og det kan til dels være svært giftige, og det bør ha
kontakt, ha kunnskap om hva det sanker, og også vite hvor det henvender til giftsentralen hvis noe galt skulle skje. Her det jo et bilde da, som representerer en svært fristende, men likevel giftig plante. Det er firbladen som har en bærlignende frukt her, som kan se ganske fristende ut å smake på, men hvis man får i seg par og sånne så her, så kan det gi veldig stort ubehag. En annen varseltrekant går jo på dette her med forurensing, med utslipp, med at man ikke skal plukke ting langs veier og steder der det kan være bakterier, for eksempel under fuglekolonier, eller i nærheten av der mennesker og dyr har gjort sitt fornødne, at man ikke skal sanke ting som har soppvekst på seg, planter som har blitt gamle og får mye soppvekst, eller at det mye larver i sopp, for eksempel. Noe av dette her kan bare være ekkelt, mens annet kan gi sykdom og skade. Sånn at man obs på hvor man samler disse produktene her, og har en tanke rundt dette her. Unngå for eksempel veigrøfter, og unngå også steder som på bildet her, der noen har etterlatt seg etterlatenskaper ut i naturen, og man skal jo selvfølgelig også unngå selv å etterlate sånne steder ut i naturen. Så det siste her, den representerer påbudskiltet. Det er jo liksom, hva er påbud når man er ute? Og vi har allerede nevnt et regelverk knyttet til fiske, hvor man kan fiske, et regelverk knyttet til jakt, for eksempel. Et regelverk knyttet til hva man kan ta med seg inn i barnehagen av kjøtt. Og det må dere også sette dere inn i. Det er spesielt i forhold til fisking, så kan barn stort sett, barn under 16 år, kan stort sett fiske med håndsnøre og stang i innsjøer, og alltid i sjøen da. Mens det kan være regelverk da, i forhold til elver som fører laks. Men vi voksne, hvis vi skal fiske, og hvis vi skal bruke for eksempel garn, så er det et regelverk der. Så er det dette her med allemannsretten. Hva har vi jo lov til? Jo, dette her med plukke bær og sopp, det ligger som en generell rettighet i allemannsretten, rent bortsett fra noen få multemyrer i enkelte deler av landet. Men samtidig med de rettighetene så følger det også plikter med å fare fram på en varsom måte og til å ta hensyn til andre brukere i naturen og til å ivareta mangfoldet. At vi for eksempel ikke skal røske opp røtter unødig, at ikke vi skal skade trær når vi plukker fra de, henter ressurser. Så det må vi også kunne sette oss inn i, at vi ikke ødelegger ressursene som vi høster. Vi forholder oss til regelverket. Som det representerer her ved det bildet, da barnehagen ute og setter garn også under isen. Ikke bare kan man sette det på sommerstid, men også på vinterstid. Ja, da det Kari som snakker her til slutt. Jeg skal si litt om litteratur. Og det er skrevet masse spennende om tematikken mat fra naturen. Og selv så har vi bidratt med en artikkel i bladet Verktøykassa. Verktøykassa er et inspirasjonsmagasin som er rettet mot barnehagefeltet. Og så har vi skrevet en artikkel i den første online-utgaven av Forskerfrø. Forskerfrø det er Naturfagssenterets nettside for barnehageansatte og barnehagelærerutdannere. Og videre så har vi et kapittel i boka Bærekraftig praksis i barnehagen, og et kapittel i boka Mat og måltidsaktiviteter i barnehagen. Men det finnes jo også mye annen spennende litteratur som vi kan anbefale, er blant annet Sankeboka, som skrevet av Jørgen Ravneberg. Og videre så har vi heftet Høsting, en smak av tradisjon og muligheter. Det utgitt av Friluftsrådenes Landsforbund, og den finnes også online. Så har vi et hefte som heter Mat i Salten, helt naturlig, som vi kan anbefale, og det utgitt av Salten Friluftsråd, og det kan kjøpes på nett. Men hvis dere bare søker litt på nett, så vil dere finne masse andre bøker og nettbaserte ressurser som dere kan bruke. Så til slutt så vil vi oppfordre alle til å gå ut med barn og smake på naturens skattekammer. Så vi håper at vi har fått fram, så finnes det mange spennende matressurser
i naturen. Og hvis dere har lyst til å stille spørsmål til oss, så kan dere som online kan gjøre det nå etterpå. Men ellers det også fullt mulig å ta kontakt på oss, med oss på mail, og mailadressene ser dere på det her siste slisen. Så med det så sier vi tusen takk for oss. Ja, da var framlegget lagt fram. Se om vi har noen spørsmål liggende. Så har vi med oss disse tre foredragsholderne her i dag. Inger, Tove og Kari. Jeg har et lite spørsmål. Når barnehagen på en måte helt nye på dette og lyst til å liksom lære seg å gå ut og høste og sanke og på en måte bli sånn bærekraftig, hvor det lurest at de begynner for å ville jobbe videre med det? Altså hvor enklest det begynner og på en måte føle seg trygg på det? Og, ja. Om dere har noen innspill på det? Skal jeg si litt om det, kanskje? Jeg har jo jobbet i barnehagen en god del år. Blant annet i en barnehage som vi hadde et prosjekt i før vi begynte på universitetet. Så jeg har jobbet litt med den tematikken i praksis selv. Og det er noe med å kanskje begynne litt med det kjente trygge. Starte kanskje der. Og for de aller fleste så er det litt, sånn litt kjent og trygt å begynne med bær. Og de ressursene som man har rundt seg. Og så kanskje utvide horisonten litt etter hvert. Og det er ikke sånn at man må kunne alt på forhånd. Det var kanskje en trygghet som kom etter hvert i dette prosjektet også, at man så at det gikk an å finne ut ting sammen med barn. Altså. At denne ekte, liksom, genuine nysgjerrigheten ble vekket når man kanskje ikke hadde alle de her kunnskapene, men kunne bare kikke litt i bøker og begynne å lete litt på nett etter hva er det mulig å bruke lokale ressurser til, for eksempel bjørkeblader eller ryllik. Kanskje bruke noen lokale ressurspersoner også, for eksempel kokker eller noen som gode på det her med urter eller mat fra naturen. Eller kanskje man har noen foreldre eller besteforeldre i gruppa som gode på fisk eller andre arter. Ja, så det å begynne med litt av det som man er trygg på, og så kunne utvide sånn litt og litt, og ikke tenke at vi må kunne alt før vi starter, men at det går an, at veien kan gå seg til litt underveis. Mm. Ja, det gode forslag. Tenk at det veldig mange, sikkert mange barnehager der ute, som på en måte det er der de stopper de, da at de ikke vet helt hvor de skal begynne. For det er så mye og mye bra der ute. Ja, har dere noe annet dere har lyst til å tilføye? Vi har et par minutter igjen. Ja, jeg har lyst til å si at jeg glemte å sette opp en kildereferanse på den figuren om bærekraft. Den er hentet fra UNESCO 2010, og den er også publisert i boka Bærekraft i praksis i barnehagen. Sånn at det er sagt, det ble en liten glipp når vi lager presentasjon. Ja. Ja. Så nevnte vi også et bær som heter hyllebær. Og der vil jeg også understreke at det er to forskjellige typer hyllebær. Det er egentlig en forvillet hageplante, men den vokser vilt rundt omkring i store deler av landet. Litt spredt oppover mot Lofoten. Men hyllebær består av to bær. Den ene er svarthylle, den andre er rødhylle. Svarthylle er den som kan brukes både blomstene og bærene. Mens bærene må kokes først, mens den rødhyllen er giftig. Så det er litt sånne ting som de er litt greit at man setter seg inn i med enkelte bærsorter, og de kan også ligne på hverandre. Men som Kari sa her, bær er ofte veldig fint å starte med, for det er mye forskjellige produkter å lage. Så, men man må kunne kjenne de forskjellige bærene fra hverandre. Og der er det ofte lokale interessegrupper. Det finnes Facebook-grupper også som går rett på dette her med ville matressurser, der man kan spørre og dele erfaringer med hverandre. Så det er også en fin ting å kunne bli med på sånne Facebook-grupper og se diskusjoner og få kontakt med personer som har større kunnskap enn deg selv. Der. Ja, det er jo veldig viktig det å få fram. Så jeg tror det er jo på en måte, kanskje så stopper litt da, at det er mye som er giftig der ute også, og på en måte klarer å skille det, om det er greit å spise det rått, eller om du må forvelles før man spiser det. Men har dere noen eksempler på hvordan man kan gjøre det når, på en måte med småbarna i forhold til de store, for å få de til å, på en måte dette forhold til bærekraft, og gå ut og sanke inn og høste? Hvordan man kan lære de det?
Det er også sånn som vi så i den vannehanen vi fulgte der, så fikk jo de aller, aller yngste fikk også være med ut og plukke, bare rett utenfor barnehagen, der de hadde muligheten på det, i hvert fall i forhold til der. Og fikk liksom den der umiddelbare erfaringen med å kunne plukke for eksempel blåbær der, og tyttebær og plukke rett i munnen og kunne bruke det. Så det at de minste også fikk være med på sine premisser der, og de fikk utrolig mye motorisk trening bare ved å være ute og plukke bær. Så det er også en ting som er fint å være med å Men det her med høsting, det innebærer mye bevegelse ute i naturen, som også er bra for den motoriske utviklingen. Men at de minste gjør enkle ting som de kan delta på. Og vi så jo veldig tydelig at de også hadde en interesse for dette her. Både i forhold til fisk og bær, og i forhold til vilt også faktisk, at de fikk delta på sånne små prosjekter, de minste og yngste også. Ja. Kan du legge til her også at de yngste er jo kanskje ikke nødvendigvis med på en fisketur eller en jakttur, men det å bringe en hel rund fisk inn i barnehagen, for eksempel, eller det må ikke nødvendigvis være inne da, men altså til barnehagen, og at barna der får være med og studere og kjenne og kikke og undre seg og ta på og så videre, det er jo også en tilpasning til de yngste, at de får være med og studere, selv om de kanskje ikke enda er helt med på den turen bort fra barnehagen. Ja, jeg vil jo bare si at vi så jo da at barn før de har lært å gå, de var med ut i lyngen og kunne kravle litt og bli kjent med lyngen. De fikk altså en skikkelig kontakt med naturen, og så kunne de finne de små bærene. Starte med å klare å ta en lite tyttebær, en lite krøkkebær. Så du kan begynne veldig tidlig, du kan begynne faktisk før de begynner å gå. Og så er det også en veldig fin arena for språklæring og begrepslæring, altså at det å lære navn på ulike ting man finner i naturen, og til og med et eksempel der at barn som ikke var norskspråklig, et av de første ordene barnet lærte var nettopp krøkebær, som det heter her i Finnmark, der på Krekling. Krøkebær, som er et ganske vanskelig ord, men også blir brukt av et barn som ikke hadde så god norskkunnskap. Ja, så det er masse god læring i det også. Ganske enkelt, egentlig ikke gjør det samme sett, kanskje, så blir det bra. Ja, jeg hadde ikke noe mer spørsmål, men om dere har noe mer utfyllende, så har dere muligheten til det nå. Ja, vi vil jo bare si at som vi oppfordrer til siste slide, at gå ut og prøv der frem, og bruk gjerne litt over tid, at man ser muligheter gjennom hele året, og utvide, som Kari sa, utvide repertoaret etter hvert av hva man kan bruke, og involvere barn i hele prosessen. Det er en veldig fin måte for barn og voksne å lære sammen. Det har vi også sett det der med at barn og voksne erfarte i lag, at det ikke var voksne som nødvendigvis hadde hele fasitsvaret, men at man utforsker og lærte sammen. Det gir en veldig sånn et praksisfellesskap, som vi har valgt å kalle det, i barnehagen, rundt det her med hva man kan høste fra naturen. Så det gir en tilførsel til dette her med mat, og ja, det er en matjungel der ute, vil vi si, i naturen, som man virkelig bør benytte seg av. Ja. Og nå er det vel tiden for å gå ut og plukke opp alt som finnes. Nå er det passer jo perfekt. Ja, nå er det absolutt tiden for å gå ut og smake der ute. Ja, hva for de som bor i sør? Vi her nord enda har jo litt snø i lufta, men lenger sør så regner det med at både brennesla og geitrams og mye rart starter å gro, ja. Ja. Det er vel rett rundt hjørnet. Så da er det bare til å komme seg ut og plukke. Det er det, absolutt. Ja. Nei, men hvis dere ikke hadde noe med heller, så vil jeg bare si tusen takk for at dere ville stille opp og snakke om dette. Jeg håper dere der ute og går ut og plukker litt og lærer sammen med barna. Så tusen takk, Inger, Tove og Kari, for et veldig interessant framlegg. Og så vil jeg bare minne på at neste webinaret vårt er 11. mai, og da handler det om mat mot å kunne få barnet til å tørre å smake. Så tusen takk, og ha en riktig fin dag videre. Så håper jeg ser dere neste gang. Ha det bra.